Her har vi et inntaksskap av ny type. Det er et inntaksskap som det kommer krav om skal benyttes på alle nye boliger og nye fritidsboliger fra nyttåret 1.1.2015. Hvorfor trenger målerne å stå ut på utsida av husene? Det er jo rett og slett for at for eksempel at kundene skal slippe å være tilgjengelig hver gang vi skal skifte måleren. Vi gjør jo en god del arbeid med målerne rundt omkring i vårt nettområde. Hva vil et sånt her skap koste, og hvem tar regninga? Ja, det er et sånt skap som det her, det ligger på cirka en, ja, bortimot 5000 kroner rundt omkring der. Og det er installatørene som ordner det her på vegne av huseieren her. Så det er huseieren som vil eie det skapet til syvende og sist. Og i tillegg så vil det jo være sånn at når vi får fjernavlesning om få år på alle målerne, så vil det forenkle den jobben som vi har med å både skifte ut, men også det med å ha kommunikasjon til målerne. Nå er det sikkert mange som lurer på om at de som har målerne inne, må de begynne å skifte ut nå ved årsskiftet? Nei, det er dem som gjør endringer på sitt inntak, eller de som bygger nytt, som må få et sånt her skap i inntaket sitt. Hvordan skal dette monteres? Ja, nå er det her et type skap som skal monteres ut på veggen, og det vil jo være typisk for dem som gjør noen endringer på inntaket sitt. Samtidig så finnes det også løsninger sånn som dette her, der du har skapet integrert i husveggen. Så det er når man typisk bygger nytt. Men det her er ikke noe som enhver mann skal tenke noe på, for det her kan installatørene jobben på. De kan i samarbeid med deg finne ut av hva som er best for din installasjon.